Da er det klart for avreise til Gotland. Faktisk, det hadde jeg ikke trodd. Det er helt sjukt. Det føles egentlig litt sånn surrealistisk ut, men gøy blir det i hvert fall. Sykkelen er klar, bagen er pakka, jeg er klar. Så da er det bare å hoppe i bilen. 6,5 timer kjøring, så er vi der. Eller, da er vi ved båten, og så skal vi ta båten over. Så ja, vi er framme ved midnatt i dag. Jeg er klar! Du altså! I'm ready! Krøkka klar! Du ser veldig klar ut! Ja, du ser veldig klar ut! Det er bare kassebiler, det er ikke så rart det. Nei, alle skal jo på Gotland. Ja, jeg tror det. Penger, busser og varebiler. Det er det det går i. Da er vi på vei inn da. Ja. Da bærer det opp. Da bærer det opp. Nå er det no return. Nå må vi. Nå må vi. Nå har vi ingen valg. Nei. Men det er greit. Jeg er klar, ja. Det er bra. Jeg kjenner jeg blir bare mer og mer gira på hvor mye mer jeg ser, holdt jeg på å si. Om jeg bare så båten, så ble jeg mer motivert. Ja, det er bra, Bryne. Skal vi tute nå og skremme alle sammen? Det er gøy. Her har vi Jarle og Klungren! Klungren! Trege Igleback-familien! Nå er den bare sju. Nå er det sju. Ja, ja. Og så vil jeg ikke fem. Var det der vi var? Fem. Ja. Åh, fy faen. Der kommer han. Det er dårlig igjen. Kom med kakken. Rister litt, for det er litt kald. Fy faen igjen, nå kom i gangen, og så sier han, og så står han sånn. Gjorde han det? Hei, sånn. Fy faen. Titte på løypa og se hvordan det ser ut. Nå har vi fått noen snapper og noen bilder fra de som allerede er der, og det er jo rimelig bløtt. I hvert fall den hesteskoen, og den er vist ikke vannet enda, og det er jo bare en svær vanndam. Så det her kan jo bli veldig interessant, kjenner jeg. Det ble veldig sent i går. Vi var på hotell 12:30, var det vel, og så var det jo veldig mange som kom samtidig, så det sto jo litt kø, så ble vi jo ikke senga før klokka var 1. Men det gjør ikke noe, vi er klare for det vi. Så jeg kjenner egentlig at jeg bare gleder meg mer og mer for hvert sekund som går. Kjenner jeg er skikkelig motivert, så det blir kult. Jeg har jo aldri kjørt dette løpet før. Jeg har aldri vært på Gotland eller sett noe fra dette her, bortsett fra YouTube og hva man har hørt av andre mennesker. Og jeg må jo si at utifra det jeg har hørt og sett, så
blir jo dette et sinnssykt mudrace. Det jo, hva var det, over 3,500 startende. Så det jo verdens største enduroløp, så... ja, det blir ikke noe annet å si enn at det blir et skikkelig mudrace. Den delen så da fin ut I hvert fall. Skeptisk på som ute her da. Det fint ut. Jeg bare gasse på. Nei, som du sier på reklamen nå, det bare å gønne på. Det bare å gønne på. Bare være litt forsiktig med kalkfjellet. Se her da. Kjempefint. Nå begynner vel egentlig virkeligheten å... Ja, nå gikk det litt inn på meg, kjenner jeg. Nå gikk det litt mer opp på meg. Her har vi litt av det sirkuset som på Gotland. Her begynner vi å se gutta som I store teamer og busser som større enn... Rett ut til vannet. Her ser du, her har vi rett ut. Herregud, se på det her, da! Nå begynner det virkelig å gå opp for meg at vi faktisk på Gotland. Nå vi på leit etter badeport. Skal sette opp telt og beachflagg. Og se hvor badedepo Det ganske greit å vite hvor plassen vår I vannepå. Det liksom ikke så lett å finne fram da, når man aldri har vært der før, eller vet så mye om det. Men man lærer jo noe nytt hele tiden, så vi får bare traske litt rundt og bli litt kjent, tenker jeg. Men Men nu vi på gång igen om en liten stund så hoppas jag att jag kan fortsätta det vi slutade som sagt då. Än en gång så kan vi konstatera då att våra försäljningsställen här nere då det gäller mat, de flesta har... Håkan, klarar jag en runda till? Du kör ut av morgonflagg du. Då har vi finnit platsen vår. För de som ska här uppe, det visst två olika fyllningsdepåer, bensindepåer. Så her det ene. Ja! Andre, gjerne Andrine. Det jo bra hvis du har såpass spisse albuer at du... Butter I hver av de, ja.
Det går akkurat det der. Og så når du blir sporet der i tillegg, så har du ikke noe valg. Blir det enda finere? Når de biter litt tettere på benet også, ikke er så store. Kjeder du deg? Nei. Åja, jeg synes jeg kjeder du deg. Kjeder meg jeg ikke i hvert fall. Men jeg gleder meg, ja. Er dere klare, jenter? Ja! Ja. Ja, dette er et av stedene, Andrine. Ja, det var jo grunt her. Fint. 15 centimeter. Ja, jeg tror det. Det verste, det her er sikkert og her er det jo tørt og fint som vanlig da. Det blir jo ikke noe bedre når 1500 har kjørt her i 3 timer. Så dette her blir interessant. Oi, skoa sitt fast. Se her da. Herregud. Andrea og Andrine tester ut vanndybden her. Ja, jeg skal hoppe. Ja, titte deg. Jeg kan ha med en is, da, Gunnar. Hvis du ser på her. Ja, var det fint. Fortsatt er vi. Slutt, Andrea. Det blir fint, Anita. Da er vi på plass i depot for de som skal kjøre i dag. Nå er det fredag. Den ene damklassen kjører i dag. De stiller klokken 1, tror jeg det var. Nei, jo, for de triller ned til start klokka 12. Ja. Så det er rimelig mange telt her i bensindepået. Opp til hesteskoen. Opp, og de svingende skapen ned. Dette blir vondt å dra ut. Men jo, når det var utvalget ut, så var det skjeset. Men Thank you.
vår främsta mountainbike-cyklist kan jag säga. Men du kör även en du. Gående Petter Johansson. Vi har två minuter. Det kan som gå på krycker, skjønner du? Dette går bra. Gjør det! Du, jeg bare gjorde det fordi den ene var defekt, og så bare var jeg redd for at den her igjen også skulle gå opp. Så jeg ser at han skal rive her i ganske min. Jeg tar på her. Vi har Victoria med oss. Vi har også Andrine Ekberg og Aisha Løvimo. Og Caroline. Og Caroline Iglebæk er også ute på. Og hun hinket rundt for å titte på barn her i går på krykka. Vi har vært veldig bekymret. Men vi har teipet henne opp i dag og bandasjert. Så det blir kjempespennende å se hva hun klarer å fullføre i dag. Helt rått. Startnummeret. Okay, alle sammen tilbake. Det er det kommer det. Så er det jo bare å få satt på transponder, og så er det teknisk. Da er det tid på teknisk. Da er det lørdag og reisdag. Klokka er nå 7:50, og starten min går 12:30. Nå er det brilleprepp. Det er greit å ha så mange rollopar som mulig klare. For dette blir et skikkelig mad race. Så da er det bare å preppe briller på høyt nivå. Jeg kjenner at jeg er ganske klar. Men nervene begynner også å komme, kjenner jeg. Så dette blir spennende og gøy. Da har vi vært og satt bensinkanner og vært i alt i bensindepået. Klokka er 10 og det er 2,5 timer til start. Er du klar, Anita? Ja. Jeg kjenner skikkelig på nærmene. Det gjør jeg også, må jeg si. Så nå skal vi prøve å finne ut hvordan vi kommer oss inn i banen på. Det er et par paller, for å si det sånn. Thank you.
så er det en halvtime til vi skal kjøre bort til starten. Og jeg er ganske mutt, fordi jeg er sjukt nervøs nå. Jeg gruer meg helt sinnssykt mye til den starten. Jeg var og tittet på den i sted, og det er crazy shit, ass. Så jeg tenker jeg bare legger meg til høyre og kjører min egen start. Jeg skal i hvert fall ikke tryne der, for da blir jeg sånn kjørt over. Men nei, nå gleder jeg meg bare til å få starten ferdig. Og så kan jeg heller begynne å tenke på løpet. For nå tenker jeg bare på den starten. Jeg gruer meg så fælt til den. Men det går nok bra. Får vi tro. Ut på Gotland. Jeg har koset meg så utrolig mye, og det var så kul opplevelse, og jeg gleder meg så mye til neste år allerede. Skal vi se. Her er beviset. Jeg kjørte inn til en fantastisk 9. plass i damerelite, og jeg er så utrolig fornøyd med det. Jeg stilte med blanke ark, hadde ingen mål eller noe, hadde ikke satt meg noe mål om hvilken plassering jeg hadde lyst på, men selvfølgelig så hadde topp 10 vært kult. Og så når jeg da klarer å gjennomføre, som var det ene målet jeg hadde, og jeg kjører inn til 9. plass i tillegg, så var det sjukt kult. Det verste er at det var ikke så langt opp til 6. plass heller, så da er det bare å jobbe på til neste år og sette seg høyere mål. Så håper jeg du likte vloggen. Jeg har klart å få til litt mer filming denne gangen. Det var jo tidenes tørreste Gotland, så jeg kunne jo kjøre med GoPro, men det var ikke helt det jeg forventet. Men jeg håper du likte den. Følg meg gjerne på Instagram, TikTok, Facebook, så prates vi neste gang.